Velkommen, velkommen til Rosenborg-kanalen. Og i år skal vi ha det artig. Er du opptaker i Rosenborg-kanalen igjen? Jeg skulle si endelig sol og sommer, men du går med den vinterjakka di. Ja, det en tradisjon, vet du. Og så forferdelig stor mave. Ja, men forstå det. Kan ikke vi ta en liten striptease her nå? Vi har da ikke noe annet å færre med nå, for alkohol er så bra. Rosenborg, det altså et fotballag og en kulturbedrift. Hvem dyktigst til å foredle humankapital. Det blir poeng. Og så kommer innlegget. Chip. Og det gål! Hva er Champions League egentlig? Nei, det jo det nærmeste du kommer en sånn europeisk superliga da. Champions. Champions League. Og bevare da fotene og røtten når du da faktisk i løpet av en 7-8 års periode har øket verdigrunnlaget fra 5 til 150 millioner. Det skal ha en sterk røgg til å tåle det, uten å ta skade på sin sjel. Vi har slått Milan på San Siro! Hei, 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 hei! Det er aldri så godt at det ikke er gærlig for noe. Kan vi miste noe på veien her, Rune, når det blir så stort og så profesjonelt lagt opp? Den tror jeg ikke godkjenner, altså. Ja, se noe til da. Nei, den godkjenner jeg ikke, Gitt. Tærne løfter, da så du løfter tærne, men... Ja... Under tvil. Ja. Under tvil. Jeg husker jeg har hatt veldig vondt siden 1968, da første krasjen kom. Ja. Så jeg har blitt så vant til smerte, ja, at jeg tvinger meg jo opp trappe og hvor som helst, mm-hmm, til og med i stige. Går du på tur i skogen? Med krykke så gjør jeg jo det. Jeg løfter jo meg over problemene. Kan du gå over 3000 meter, eller kan du gå mellom 2000 og 3000 meter? Snakker du med krykke nå? Eller? Ja, på hvilken helst måte du vil, men er det gjennomførbart? Jeg er jo gammel idrettsmann, så må jeg, så klarer jeg jo å gå til Tynset, hvis jeg må. Ja. Ja, men gjør du det? Nei. Når det gjelder Erling Næss, som er den største skampletten i Rosenborgs historie. Det er skremmende, sier jeg. Det er så skremmende at jeg skjemmes å være æresmedlem i Rosenborg. Jeg offret faktisk helsa mi og foten min for Rosenborg. Og det burde være grobunn til en liten tanke på det. Fuglset. Retning Høyli, men har ingen sjanse til å nå frem. Knut Jensen, Lindseth, Erling Næss. Nei, Erling Næss igjen. Da kan det bli farlig, ja. Mange har spilt til. Spilt til høyre, ja. Arne Hansen, så skyter han. Å, for et skudd! For et kjempegål! Her har vi undertegnet det.
som har tatt spesialfinten og gitt Arne Hansen som setter den rett opp i vinkelen. Der smeller han til. Kan det gjøres bedre? Jeg tviler meget sterk. Ellers så er det jo et fenomenalt glansbilde her da, av den tidligere storhopper Bjørn Wirkola. Han hadde akkurat lagt opp da. Jeg tror han vant Falun liten bakke det året der. Linseth, og så kommer Wirkola! Det er 3-0! Ja, under trappa i kjellerstua her da, så har vi bildet vel fra 71 da. Men her var liksom godlaget da, som tok det dubbel. Hvorfor så kjører du som vanlig? Først om man bare vil spille vårt system, og gjør ingenting med det. Vi var jo i cupfinalen 3 år på rad, og vi vant jo det dubbel første gang for Rosenborg i 1971. Da var vi uslåelige. Den siste seriekampen vår på Brann stadion, hvor vi måtte vinne, den sitter veldig, fordi at da skårer jeg det avgjørende målet. Pasning fra Erling Næss. Og jeg tok den på direkten, traff veldig godt. Og så er kampen ferdig. Rosenborg er årets norgesmester i fotball, og dermed har også Rosenborg klart den store bragd det er å vinne dobbelt, det vil si bli seriemester og cupmester i samme år. Her er det et bilde fra etter cupfinalen i 71. Var oppgitt som uhelbredelig skadet i vinter. Det var jo etter skaden i 68 som igjen rev opp et par ganger, og trodde jo aldri jeg skulle spille noe cupfinale. Så jeg er veldig glad her da. Jeg ble jo skadet omtrent i øyeblikket jeg meldte meg inn i Rosenborg. Det blir som en tannpinne i foten hvor du bare venter på neste øyeblikk som skal ikke sant, så det temper seg. Og så trør jeg litt feil eller et eller annet sånt, så kommer det. Så er jo for eksempel da din ankel, der har du ankelen der, eller leggbenet, og så har du ankelbenet. Der er det luft imellom og gliflata som kalles brusk da, ikke sant. Og til meg da, så er den vridd, og så er den gravd høl i den under. Sånn at når jeg gjør noen ting, så i stedet for at det glir fint med sånn, så sier det da kkk, og det hører, den lyden hører jeg. Det er jævlig å ha vondt hele tiden, ja. Men å kappe av for å få bort smertene, det virker jo ikke fristende, for jeg har jo foten min, den er jo der. Jobbet så mye for oss med at nå la seg fullstendig selv. Jeg håper at de krypte korset og funnet at de er ansvar. Og rydde opp ordentlig, og så folk får vette at vi kan da oppføre oss som folk også. Rosenborg har første avspark, og så er cupstemningen ganske snart på topp. Rosenborg angriper friskt og urett. Rosenborg begynte sin marsj mot toppen av norsk fotball. Det var jo helt nytt for oss å komme på Ullevål. Vi hadde jo nesten ikke vært i Oslo før, så det var kjempemoro. Kåre Rønnes, nå står vi på den gamle Rosenborg-banen på grusbanen, hvor dere trenet dere fram til mesterskapet i 1960. Hva lå egentlig bak en slik overraskende triumf som Rosenborg kom med i det året? Først og fremst var det miljø, og vi var en gjeng av unge gutter som hadde ambisjoner å spille god fotball. Og vi satset på offensiv fotball. Faren min tok med meg til Lerkendal allerede som 7-8-åring. Da hadde vi både Kvikk og Brage og Ranheim i Eliteserien faktisk i Trondheim. Men så jeg et lag som han tok med meg på da, og det var Rosenborg. Og jeg hadde aldri sett sånn fotball. For de spilte nærmesten, og av og til spilte de til og med tilbake til den de hadde fått ballen fra. Og det gjorde jo ikke andre lagene, de bare pola, vet du, og prøvde å få dem foran mål og så videre. Med Bispehaugen skoles musikkorps i spissen inntar trønderne Ullevål under den første cupfinale noe trønderlag overhovedet har spilt i norsk fotballhistorie. Mora mi kjente oppmannen til Rosenborg,
Og far min han ringte og sa at gutten har lyst til å komme på finalen, så jeg tok toget alene til Oslo og fikk beskjed om å komme inn på Viking Hotel rett ved togstasjonen. Jeg kom inn der, så kommer han opp, mannen som heter Richard Darrell, flott type. Er det du som er sønnen til Gerd Næss? Ja. Ja, kan du bære ut i koffertene her, du skal få være med oss på kampen. Vi har ikke noe billett der, så du må sitte sammen med reservene. Da, tenk å få sitte sammen med dere, da. Og se kampen på Ullevål. Og Per Jakobsen dribler seg elegant fri og skyter lavt forbi Rosenborg-keeperen. 1-0 til Odd. Så gikk det ikke så bra til å begynne med, så jeg var jo på gråten, for de lå jo under 2-0. Et langt overspill, og ytre høyre. Og så utligner Rosenborg etter hvert, da. Og jeg kaster pianetteren i været. Og jeg hyler, og jeg kanskje tar omkring dem rundt meg. Og så fikk jeg vite etterpå at det har vært en såkalt lydfilmavisa. Det var lyd også, vet du. Og det var gamle Dagsrevyen som gikk på kino. Og da var jeg og kameratene der og så det mange ganger, og da så jeg meg sammen med Rosenborg-reservene. Jeg var jo blitt en rosenborger, faktisk, altså. Rosenborg var jo forbildene og var jo så fryktelig god at vi tenkte jo faktisk ikke at det var noen mulighet for å komme inn på det laget. Så ble det Nidelv for meg. Jeg fikk en bunke Donald, i hvert fall for å melde meg inn, og ble med på A-laget som 15-åring. Rosenborg rykket opp da i 66. Så tok de da seriemesterskapet i 67. Så det var jo helt fanat at de da skulle kanskje ha bruk for meg. Men jeg fikk en seriøs henvendelse og meldte meg inn da i jula 67 etter at de var blitt seriemestere da. Erling var en god spiller, han passet godt inn i systemet til oss. Arbeidsom midtbanespiller og hadde en god venstrefot. Løpsstyrke, relativt hurtig, fenomenalt venstrebein, brukbar hodespiller, fintedyktig med utgangspunkt i den venstrefoten og langskytter. Jeg husker at Erling Næss kom til oss i 68, og han kom til Lerkendal på vinteren. Og han ble jo liggende i snøfonden hele tiden. Vi taklet han jo sånn, lå vel flere av dem, må lære deg å ta igjen litt. År etterpå, så var han tøffesten. Så tøff. Taklet så det smallet. Og det fortsatte med å offre seg i all sammenheng, og jobbe som et uvær. Altså. Taklingsterk. Så han gjorde vei i vellinga og nærlinga. Så det var klart at det var viktig, den der biten. Det må vi ha med, ikke bare sånne lette teknikere. Så fryktelig glatt i dag, lille bror. Det er jo skummelt. Det er store og små. Jeg hadde meldt overgang til Rosenborg. Og som en slags kompensasjon, tror jeg, så var det avtalt treningskamp nede på her da. Nidelv Rosenborg, det ble jo litt hatoppgjør da. Og da var det midterste målet her. Corner for Rosenborg, og jeg spilte på Rosenborg da, og gamle lagkammerater så støkk på meg da på den corneren. Det var vel en corner som ble slått inn, og så går Nidelv sin keeper opp og får et sammenstøt med Nærling, og så lander ved keeperen oppe på anken. Anken til Nærling, og da ble det en vridning og en skikkelig skade. Som gjorde at den ble jo liggende. Og da var det båret, og da var det sykebil da. Achilles var halvveis revet, og tre tær var brekt, og korsbånd, skulle jeg til å si, leddbånd var godt, og nei, foten var helt ødelagt. Det var første gangen. Så han var vel ute og spille i flere måneder, mange måneder tror jeg. Men kom jo tilbake. Han klarte jo å spille. Etter den skaden, men jeg har trøbbel med anken bestandig.
la ned masse for å bli frisk igjen, ja. Han var viljesterk på sånt. Treningsvillig og veldig målrettet. Han var en hardøvs på banen. Det var han, og sutra uhyre sjelden over skada. Våren 70 da, skal jeg gifte meg da. Og da kommer formannen i bryllupet mitt og sier at det er småfly i morgen tidlig. Og det synes jeg jo var stas, da, at jeg er så nødvendig at jeg ikke kunne stå over i en kamp når jeg gifte meg kvelden før. Så vi dro nå ned, bruden og jeg og Eldar Hansen. Da. At vi valgte å fly ned, det er jo en tillitserklæring deluxe, for det må jo ha vært første gangen at Rosenborg leid et fly til en spiller som skulle komme seg ned. Vi var ikke så bortskjent med peng den gangen, da, at det var bare å fly en spiller. På hotellet da, så hadde jeg så vondt i foten, at, og det var de klar over, så jeg ble satt i en sprøyte da, for å lindre smertene. Da, men det skulle de aldri ha gjort da, vet du, for da var han så dårlig lel, den ankelen, at jeg mistet jo all kontroll på smerten, og da smalde jo. Ordentlig sånn pistolskudd, altså, da gikk jo akillesen og... Og den holder jo den der elendige ankelen som noenlunde på plass, da, så det ble en hjemtur uten omtrent vært på banen. Jeg spilte jo selv blant annet med noen bedøvelsesprøyter i akillesene en ganske lang periode, og... Hvis jeg har visst av det jeg vet i dag, så har jeg nok aldri kommet til å gjort det, altså. Det kunne jo være en løsning som at du blir reparert ganske kjapt av en skade. Men det var ingen som visste om det var, jeg holdt på å si, både lovlig eller... Vi kunne jo gjøre underverker, hvor det sånn bevares. Men det var inntrykket mitt å tenke tilbake. Det ble brukt for mye. Ja, jeg hadde mine tanker om det at nå er det nok. Jeg har hatt så mange skader at det skal noe til å komme tilbake. Men han gjorde det. Elgenes igjen. Da kan det bli farlig. Mange har spilt til. Spilt til høyre, ja. Arne Hansen, så skyter han. Åh! For en kjempegål! Etter cupfinalen da, så får vi jo litt fri, men så skal vi jo trene allikevel. Og jeg var jo glad i å gå på ski, og jeg skulle komme snu og sånn. Og jeg klarte ikke å gå på trening, jeg klarte ikke å gå på ski. Så jeg begynte jo å lure på søren. Er det virkelig sånn at den foten her ikke kan brukes mer? Så dere var jo allerede da i 71. Men så går det noen vinter da, og du stabber deg gjennom det, altså. Og det var tøft hvert år, men så kommer jo gresset og skriving i aviser og TV-en og alt der, og kompisene kom igjen og lignende. Ja. Da er det verdt det, ja. Men det ble jo en høy pris, ja, føler jeg nå, ja. Veldig høy, ja. Hjertelig velkommen til en ny stor fotballsesong her i Trondheim og i Rosenborg-kanalen. Vi har et veldig pent panel i årets første kamp. Ja, Eggen, han er ikke helt enig i det da, men... Hvis man sier Rosenborg-kanalen til meg, så er det gode minner med en gang. Det er Erling Næss, det er Nils Arne Eggen, det er sofa etter kamp med god prat om seieren, som det som regel var. Smulting, vet du, det fortjener du i dag, Nils? Ja. Kaller det hjorthorn nok her på Østland? Hva sier de? Nei, jeg vil kalle det en smultring. Smultring da, ja. Er hjorthorn noe annet? Nei,
Nei, det er samme, ja. Samme. Ja. Søkker godt, sier du i hvert fall. Søkker godt, ja, det har ikke jeg sagt, for jeg har ikke smakt det, men ja. Nei, men det kommer søkker godt nå. Følg med på forbrukerinformasjon, og så kommer vi tilbake med mye artig etter pølsen. Ja, det var jo en tidlig nær-TV med et smalt stoffområde, som det var stor interesse for. Og det var til og med Rosenborg selv som satt med konsesjonen. Ja, her er det ikke særlig mange. Men så er det heller ikke onsdag, og klokka er heller ikke 7 på onsdag. Men da er det mye folk her. Og du, Morten, du kjenner du helt fra... Arendal. For å se på Rosenborg? Ja. Det kan ikke være riktig. Jo da. Vi sier jo at 88, det er jo starten på det profesjonelle og moderne Rosenborg. Og da kom også kanalen. Det var nesten like tynt som statsbudsjettet er laget ditt. Synes du det? Ja, synes du ikke det? Nei. Han var Erling Næss, som var en tidligere fremtredende Rosenborg-spiller i den første storhetstida. Ja, han trivdes på scenen. Det er bare for det at de vet ikke... Hallei! Heisann! Du er pappaen din igjen? Det er han ikke hjemme i dag, altså. Er det du som er Emil Andersen? Det stemmer, ja. Da har vi kommet rett. Han var jo en sånn selvgjort programleder, da, men veldig sånn folkelighet. Tok masse ting på sparket. Ja, nå nærmer vi oss slottet, og der står det jammen meg igjen i sort og hvit. Og han har sikkert en favoritt. Vi skal se om han har lov til å svare, i hvert fall så tar vi sjansen. Har du noe favoritt i morgen? Rotsekk, dribble back. Nils, ja. Vi har fått en del telefoner opp. Nå fortjener den. Ja, jeg tenkte bare at du skulle få en klem, men du fortjener. Nei. Du fortjener den nysa. Ja, konseptet var jo ganske enkelt. Det var høydepunkt fra matchen, og en samtale med programleder og en eller flere av de sentrale aktørene. Og etter hvert så var det vel sånn at trener Eggen var med fast. Jeg husker jo det at programlederen da, gjerne ville provosere Nils. Usikker bak, rotete på midtbanen og lite oppfinnsomt fremme. Ja, det er sånn, dårlig observert? Nei, men det er så upresist fotballformulert at det er nesten utrolig at du kunne få ned på noe sånt med det der. Jo, men nå satt vi og sa at det var litt usikkert bak. Det var det jo hjemme om. Usikkert bak? Du flirer det. Hvor flirer du, Tom? Ja, det var en avvisert. Ja, de satt her som et gammelt ektepar, og det var mye kjærlighet og noe kjekling og irritasjon. Jeg skjønner mest av et spørsmål ditt. Sånn, altså, du stiller spørsmålene omtrent som en sånn TV-journalist nå. Du, ja, men det er det vi er nå, Nils. Altså, nå er vi ikke på banen, nå er vi på TV. Så vidt jeg vet, ser vi i Rosenborg-kanalen, og det er noe helt annet. Altså, det var et kjekling. Altså, poenget er jo at han hadde laget litt sånn provoserende spørsmål, og visste vi litt helt svaret på dem selv, tror jeg. Jeg håper jeg er saklig da, vet jeg det. Jeg har hørt at debatten var så saklig når jeg var bort. Altså, nå vil ikke jeg høre den flosken noe mer. Jeg snakker fotball, og det saken gjelder. Det betyr ordet saklig. Så var du igjen. Vet du, jeg har en datter på 4 år. Jeg bare kom på nå. Ja. Hun er jo saklig. For hun vet jo ikke noe annet. Ja, men du bør ikke svare på det. Men det ja, han var jo en luring. Jeg hører at han visste jo hva... Han kjente jo Nils sånn også, som alle andre. Så i stedet for å ha litt av den overdrevende respekt, så utnyttet han egentlig den kunnskapen han hadde hatt. Hvis han da er litt uenig og prøver seg litt, så vil han få veldig god TV. Tenk prestasjon, ikke resultat. Hvis prestasjonen er god nok, så kommer resultatet. Ja, men jeg mener da å si at prestasjonen kan ikke bli så dårlig en gang til, Nils. Jeg regner med uten at jeg husker på det så veldig godt, så var det vel det jeg som gikk seirende ut av de fotballfaglige diskusjonene, tror jeg. Du var ferdig med det der, altså. Du er jo fotballmann, så jo, men jeg ble jo imponert spørsmål. Over hele laget. Ja, det er jeg enig. Ja, men noen har jo vært bedre enn de andre. Nei, det må nødvendigvis ikke ha vært, nei. Altså, kollektiv kjempeprestasjon. Mm. God natt. Nei, Nils, altså. Ja, da færen, Nils. Ja, jeg skulle jo si at det er Tromsø-kamp også, da, den 20. Ja. Men skal vi glemme det, da? Nei, du må snakke til da. Ja. Husk på at klokka er så mange. Ja, men da skal jeg bare... Nå har vi... Ja, like med det. Skjer deg på treninga, Nils? Ja, i morgen. Ja. Ja. Og du, vårt hjerte, vi slutter med den musikken vi. Hjerte banker for Rosenborg. Ja. Ha det, Nils. Og ha det til alle dere som har fulgt med. Det har vært en kjempekveld på Lerkendal. Jeg tror Rosenborg-kanalen nå har en slags kultstatus. I hvert fall har det liksom i min vennegjeng. Det er noe av det vi liksom prater om når vi har det morsomt, da. Altså, har du sett det og det klippet, og husker du liksom Erling Næss
snakke med Råstrand når han har fått barn og sånn, og spør om det bæsj, bæsj, bæsj i bleien, og så utrolig sånn rare øyeblikk da. Jeg synes det lukter litt grann sånn oppkast og litt grann bæsj, bæsj, bæsj her, jeg. Rår, jeg tror du må trøtte her, jeg. Kjem lukta på TV-en, tror du? Gå ikke gjennom den. Ja, den er såpass sterk av og til, det er litt umulig, altså. Ja, okay. Du som sitter i bakgrunnen her nå, hva er livretten til en Rår? Det må være pizza, det. Skal vi huske på en tid her, når det her startet, så var det jo kun NRK som sendte da noen høydepunkter på søndager i sportsrevyen. Det var jo ikke i nærheten av sånn som det er i dag, der du får spillere i alle sosiale medier og alt det der. Det her var liksom nesten en sånn ekstra utgave av sportsrevyen, men enda mer er ditt. For å se på fakka. Der er du. Velkommen tilbake. Jeg føler at jeg kjenner dem litt. Så jeg møter Mini i dag i voksen alder, så føler jeg at jeg kjenner han på et annet vis da. Men jeg gjør jo ikke det, jeg har jo pratet om en gang i voksen alder. Men det sitter igjen, den følelsen av å være nær dem. Du har lyst til å spørre om noe, ser jeg. Veldig lyst til å spørre om noe. Hva heter du da? Jonas. Vær så god. At det går fotball foran kjærligheten. Det er ikke sånn du glemmer. Det gjorde at vi ble enda mer knyttet til Rosenborg, selvfølgelig. Har du sånn hårtype at det er bare å gå inn i dusjen og så blir det sånn som det er? For du er veldig fin på håret akkurat i dag også. Det er faktisk medfødt. Det er det, ja. Kanalen var veldig positiv for det generelle, skal vi si, Rosenborg-omdømmet da. Det jeg tror Rosenborg-kanalen var med på å skape, det var jo først og fremst innsyn. Og når de fikk innsyn og enda mer kunnskap om Rosenborg, så økte kjærligheten til Rosenborg. Jeg hører jo at du har sesongkort. Ja. Og jeg er på hver kamp. Jeg er på hver kamp. Erling Næss var jo viktig, fordi han var jo kanalens døråpner inn til Rosenborg. Og sist men ikke minst, så har han en ekte og dyp kjærlighet til Trondheim og til Rosenborg. Det var jo en kjærlighetserklæring hele kanalen. Når du ser Karl-Petter Løken spille solo med parrykk på Rosenborg-laget mitt, liksom, det var helt hilarious ting de gjorde. Men så var det sånn kalkulert PR-merkevarebyggingsgreie. Det var bare sånn greia var. Det var sånn det skulle være. Den type klubb var Rosenborg. Og det er jo derfor man liksom elsker Rosenborg enda også. For at der ligger noe av Rosenborg sin sjel, tror jeg. Snill guttstatuetten i år. Oh, ja. Du har vært så god og snill og varm på TV-en. I hvert fall skal du få den. Det å skape tilhørighet, det handler om åpenhet. I så måte blir jo da kanalen en viktig formidler av alle de viktigste kjerneverdiene i Rosenborg-filosofien. Det er 7 minutter kampen begynner. Og det er stappefullt her. Jeg var jo fryktelig aktiv. Jeg drev jo på med Rosenborg-kanalen, og da måtte jeg jo ha hjelp til å komme meg opp på der vi filmet fra. Det var på gamle ståtribunen til å begynne, og så videre. Jeg synes jo at det er klart å fungere, og jeg var jo så vant til å ha den smerten siden 1968, så det blir ikke verre enn herre, så skal jeg kunne leve med det. Men så fort jeg var i aktivitet, så ble jeg jo så hoven og og det smalt med løse biter inni her. Jeg hørte jo det, og det hadde ikke kapslet seg fast, sånn som legene antok det hadde skjedd, og så videre. Så den så ikke ut og ble skjevere og skjevere. Så til slutt så måtte jeg bare la være å stå på den. Så sånn gikk noen årene, før jeg da fikk beskjed av fastlegen faktisk, da, at du er jo invalidisert. Så da ble jeg sykemeldt for første gang i mitt liv. Så det var kanskje det tyngste, for jeg har jo bestandig gledet meg over det fantastiske yrket jeg har hatt. Så da var det å gå gjennom en lang medisinsk prosess. Gikk jo fra spesialist til spesialist, og ingen tog seg bort inn, for den var så stygg da. Så etter hvert så var i hvert fall løsningen å ta ut de bitene som smalla. Og det var det jo Rosenborg-klinikken som da gjorde med spesialisten deres. Og han kanskje ga meg det nådestøtte da, at dette var den verste fotballskaden han har sett.
Og når leger som er sikkert borte i erstatningssaker og hvor alvorlige ting er og sånn daglig oppfordrer meg til å henvende meg til min kjære klubb og si også at jeg er heldig som er Rosenborg, for de vil jo ta vare på det sånn som de gjorde før, jo. Så sendte jeg en søknad om kompensasjon for alle utgift og utlegg og halvert det og trakk ifra sånn at jeg syntes det var et rimelig lite beløp som jeg kunne få, og jeg spurte en advokat og han er du verden har det vært gått til sak med det så har vi kommet til å tidoble det så. Men så får jeg svar tilbake om at det var ikke noen forsikring på meg. Den begynte litt etterpå. Kanskje året etterpå, for da ble det semiproff i 1980. Så de avslo det, og de kunne heller ikke gi meg menerstatning, altså sånn tort- og svierstatning, fordi at det ville ha skapt presedens, altså at da kom det et kobbel med folk som hadde spilt på Rosenborg, som hadde vondt her eller der da. Og det ville utløse store økonomiske konsekvenser for Rosenborg, fikk jeg vite. Og det måtte jeg jo forholde meg til da, i stunden, og så tok jeg opp det med gammelkarene. Og nei, de sa at er det noen i Rosenborg som har blitt så hardt skadet at de har måttet gått fra en jobb som var så attraktiv for... Nei, de fant ikke noen. Så jeg tenkte jo da at da må jeg formulere et brev som forteller at de tar feil. Og jeg viste æresmedlem som har fortalt at det var tull at dere skulle skape noe presedens. Så jeg skrev det, og jeg synes at vi måtte komme frem til en minnelig ordning med den argumentasjonen som jeg hadde på at det var bare meg. Og det kunne ikke bli så dyrt. Nei. Men det fikk jeg aldri noe svar på. Jeg ble sjokkskadet, rett og slett. Er det sånn vi behandler vår... Gudammer, altså. Det drev ikke. Det var ikke... Når vi var sammen før i tiden, og derfor vi gikk bra. Vi jobbet sammen. Skulder til skulder, altså. Da tog vi ansvar for hverandre. Rosenborgs viktigste ressurs, og det har alltid vært det, det er noen få, alt er relativt, dyktige individ som har brukt storparten av livet sitt til å gjøre den posisjonen som er i dag mulig. Altså, vi er en prestasjonsbedrift, en kunnskapsbedrift. Vi investerer i humankapital. Arne Eggen har signalisert at han kommer til å gi seg som trener for Rosenborg etter neste sesong. Nok en gang er Rosenborg klar for Champions League, og det betyr at den allerede velfylte bankkontoen til RBK kan fylles på med 30-40 nye millioner. Jeg kan ikke se noe annet enn fordeler med det her. Det eneste negative er at det blir forbasket mye jobb. Altså på slutten av, eller delen av 2000-tallet og litt inn, så har det vært, altså plutselig er det business, plutselig er alt, vi glemmer at vi er mennesker, og vi glemmer at hva det her handler om, rett og slett. Klokka 10:30 i formiddag startet den intense møtevirksomheten på Lerkendal. Først sent i ettermiddag etter samtale med blant annet spillerne, ble det bekreftet at Byrise er ferdig etter årets sesong. Bela i klubben ikke har hatt den tilliten til... Ola Byrise! En trener som fikk sparken i en sesong hvor du vant serien og kvalifiserte deg for mesterligaen. Minutter senere offentliggjorde Per Joar Hansen sin avgang, bare dager før Rosenborg skal spille mesterligakvalifisering i Romania. Med kongelig stil ankom mann som skal få Rosenborg tilbake på den norske fotballtronen. Velkommen til Lerkendal, gleder du deg? Jo, takk for det! Gullfeiringen hadde knapt nok lagt seg i Trondheim før det igjen var tid for utskiftninger i Rosenborgs sportslige ledelse. Følte du deg litt presset til å si opp? Knut Tørum får med seg 2 millioner kroner i sluttpakke, men var en knust mann som i dag måtte bryte av pressekonferansen. Ta ut, ja. Ja. Yes. Ja. Vi hadde en periode da, for noen år siden, som det, liksom, kanskje vi svikta verdiene
eller prøvde å endre på verdiene veldig mye. En gang på 90-tallet så var det sånn at man spilte inn pengene, og så brukte man pengene, men det har de snudd på nå. Og tallenes tale er klar med Terje Svensen som styreleder. 100 millioner kroner i minus siden 2008. Burde du som styreleder stilt din plass til disposisjon på et tidligere tidspunkt? Så ble jeg da Koteng styreleder i 2012, februar da. Og da var jeg veldig glad, da, for han opplevde jeg som raus, rettferdig, handlingens mann. Da står Koteng frem i adresseavisa og bildet, og det var godt å lese, for han ville tilbake til røtteren. Og jeg mener jeg er en av de røtterne. Det er hyggelig å se så mye folk som har kommet. Det viser at vi er en lavende, interessant gruppe, og det er vi faktisk. Der har jeg en mann som jeg kan stole på. Og når han får høre det her, så kommer han til å snu seg om og ordne opp. Og da skrev jeg et fint brev, synes jeg selv, til henne. La meg kopier av alt jeg hadde sendt til Svensen og Skutle. Og kjørte ned om for en bord etter her, og la det i postkassa hans. Og da husker jeg gikk tilbake til bilen til ungene og kona og hun, og kjørte av passert klettkrysset. Ah, nå er det i orden, tenkte jeg. Men der tok jeg veldig feil litt. Hørte ikke ett ord. Fullstendig tauset. Så da måtte jeg altså kalle inn min kjære klubb, eller skal vi si dem som styrer da, til forliksrådet i desember i 2013. Det ble ikke så veldig vellykket ellers. Han møtte ikke opp. Han sendte en meget spesiell advokat og daglig leder og en som kaller seg organisasjonssjef i det forliksmøtet. Daglig leder og organisasjonssjefen sa ingenting. Men det gjorde advokaten de hadde funnet. Han gikk rett i strupen på meg og kalte meg løgner. Jeg hadde like gjerne blitt skadet i Old Boys kamp. Erling, han var ikke Old Boys da han fikk den skaden. Eller de skadene. Da var det ikke Old Boys kamp. Så det, den henger ikke på greip. Altså. Erling fikk de skadene under sin aktive periode i RBK. Ferdig med oss. Vi hadde jo et Old Boys-lag, han var jo med å spille på Old Boys-laget, så han var jo så at den var stor og opphovnet alt det grann der, men han var jo med og bedt sammen og bidro og sånt, så, men at han slet med fot, det var ikke noen tvil om. Og så begynner han med at det var mange hundrevis i Rosenborg som hadde samme skade. Og jeg prøver å fortelle han at det her er en spesiell skade, det er ingen som kan operere det i Norge i dag. Ja, men se her da, sin. Kneet mitt, jeg har da satt inn og greier jeg også. Det er helt fin, jeg. Det der er en bagatell, sier. Dessuten, jeg er foreldre på alle punkter. Jeg trodde ikke det han sa, og så sier jeg, jeg skal gi deg den sjansen her. Mener du at dette her er Rosenborgs ord, det du kommer med nå? Jeg gjør bare jobben min, sier. 10 minutter tok det. Og så forsvinner jeg ut døra. Det var en parodi av et forliksmøte. Vi skal jo møtes da, og kanskje komme frem til noe som er riktig og fornuftig. Det er en unødvendig og dum fremmedgjøring av både spilleren og saken, spør du meg da. Det er jo ikke noe kritikk av advokaten, han er jo leid inn, men at Hitler Rosenborg stilte på det, så hadde jeg visst av det, Erling, så skulle jeg være møtt opp selv. Men jeg var ikke her da, vet du.
at de dytter iskall juss foran seg. Da mister jeg trua, og spesielt det med foreldelse på alle plan. Og argumentet er da at det hadde gått over 3 år fra min første henvendelse til Rosenborg om erstatning, eller i hvert fall få igjen noe av det jeg hadde tapt. Og da hadde det gått noen måneder over 3 år. Er det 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 dreier seg om for Rosenborg? Når jeg gikk ut fra det forliksrådsmøtet, så hadde jeg et par 3 telefonnummer i baklomma. Da ringte jeg til dem rett etter jeg kom ut og fortalte hva som har skjedd. Hallo? Det virker som at Rosenborg er mest opptatt av å trene en sak, ikke få til noen løsning, snakke gjennom advokater. Han som først engasjerte seg i saken min, det var Atle. Og han var med på Rosenborg-kanalen i gamle dager. Da jeg slet med den da, for sånn økonomisk, så var det ikke noe spørsmål. Kom igjen, vi blir med på det. Lav til spott til oss, så blir vi med. Han er engasjert og er rettferdig mann, og har mye med Rosenborg for så vidt også. Han har jo lavet en fotball i granitt utom stadion, og de har på en måte vist hvordan de behandler folkene sine, for de sier jo at det er en del av de verdiene som Rosenborg har. Ja. Og så viser det seg da i praksis, så er det kanskje det stikk motsatte som skjer. Ja. Det som tente meg i saken var jo måten han ble behandlet på i forliksrådet. Urettferdigheten rundt det, og liksom uverdigheten med å bli behandlet på sånn måte etter alt Erling har gjort for Rosenborg. Skyve en advokat foran seg i forliksrådet. Mm. Det er ikke sånn det skal fungere, vet du. I en klubb som har verdigrunnlag som er bygd på helt andre ting. Ja, nei, jeg tenkte vi kan jo ikke la det her gå uten at vi i hvert fall prøver å få litt mer rettferdighet inn i saken. Så da ønsker jeg jo også å ta opp det med rette vedkommende i Rosenborg. Skal det være noen som kan nå frem, så må det være dere to, for de er jo hedelige karer. Ja, det er nok, men burde vært skrevet et brev til Rosenborg igjen, som kaller det offisielt brev, da? Ber om et møte, ikke sant? Og fortelle i brevet hva saken gjelder. At vi er litt opprørt over hvordan behandling vi har fått. Og så får vi ta det videre i stegene deretter, tror jeg. Hvor er han på venstre flanke i forsvaret til Rosenborg, da? Ja, høyre på venstre flanke. Hæ? Offside? Vi ser. Hei, Erling Atle. Ingen respons fra Koteng. Sendt dere forslag til brev i kveld etter kampen, så snakkes vi. Med vennlig hilsen Roar. Da er det faktisk så idiotisk at ikke mannen svarer en gang, altså. Hæ? Det er jo ikke folkeskikk. Nei, men sånn hadde det vært helt til. Han kunne ha bare svart, avsluttet saken, ferdig. I stedet for å krype bak og ikke svar. Makan til. Til styret i Rosenborg Ballklubb ved styreleder Ivar Koteng. Anmodning om et møte angående Erling Næss sin svært alvorlige fotballskade. Undertegnet ønsker å møte et møte med RBK, gjerne styrelederen, der det er mulig gode løsningen kan komme på bordet for å finne en forsonende og god løsning for alle parter. Undertegnet har i tankene å bidra på alle plan for å få dette til. Det fortjener Næss, og det trenger å fortjene Rosenborg. Det var voldsomt. Nå ble jeg litt satt ut. Hallo. Sånn. Jeg har rekommendert brevet. Ja. Til adressen her. Ja. Billig investering, vil jeg si. Tusen takk. Ha det bra. Ha det godt. Hjertelig. God tur til Oslo. Ha det godt. Jeg håper at de i hvert fall går og henter brevet da, i første omgang. Det bruker jo folk å gjøre når de får noe rekommendert. Intet jubileum uten sang. Og vi i Rosenborg-kanalen, vi har lavet en liten en.
til hele Rosenborg-familien sin ære. Så en liten presang til dere alle sammen, og vi har fått en Petter Wavold til å fremføre den. Munkholmen har vi, Kristiansten festning, og domkirka som er så gammel og fin. Men alle de tingene de blir fort til minne, de har ikke noe liv sånn som ballklubben min. Laget som alltid står på, alle trønderans RBK. Erling Næss for meg er selvfølgelig den som startet Rosenborg-kanalen, men allikevel så skal vi huske på at Erling Næss har kanskje laget en av de fineste Rosenborg-sangene. Rosenborg er laget mitt. Hvis du hører på teksten der, hvis du ser den videoen som ble laget, det var også tidlig at man laget musikkvideo med ungene og liksom denne følelsen, sånn som jeg kanskje ønsker at Rosenborg skal være. Når de trykt ned i dyna, skal kvile seg for natta, da visker de, pappa, jeg var Rosenborg i dag. Og det var sånn som jeg når vi holdt på Løkka da, og er Rosenborg. Hvis jeg fikk være det, da, men var det storunga der, så var de Rosenborg, og så måtte jeg være Larvik-turen, eller Steinkjær, eller Skeid, ikke sant? Rosenborg er laget mitt, et eventyr. For å se Rosenborg vinn fra sør og fra nord, kjem liten og stor, så jubler de sammen for trollungene sin. Du ser jo nedpå der hvor det er handicappede som gleder seg noe voldsomt til kampene, og det har jo et lite versjon. Også på gamlehjemmet, de som er glemsk, de husker i hvert fall farvene på laget, og de jubler med. Og akkurat de øyeblikkene har de fortsatt ikke så store smerter. Så det handler sangen om, og det handler egentlig Rosenborg om også. De siste par årene så har bandet mitt spilt på cupfinalefestene til Kjernen. Da. Og da har vi brukt å gjøre den låta. Og da, du trenger jo ikke å synge den. Alle kan jo liksom teksten. Alle skjønner hva som kommer på de to første akkordene, ikke sant? Så det har blitt en sånn trondhjemsk nasjonalsang, tror jeg. Rosenborg er laget mitt. Både tekst og melodi er veldig god. Det er veldig rett på, og en direkte kjærlighetserklæring til det laget. Ja, da er jeg på'n igjen, da. Da er jeg på'n igjen, du. Og så er det din låt, og da gir du av dine følelser i hvert et ord som du selv har skrevet, så det er liksom så viktig å få frem ja, følelsene dine. Er det Munkholmen her? Åja, du vil der, ja. Munkholmen her. Nesten seks. Ja, det er seks. På flaten. Men det er vanskelig, for det er ikke normalt i taktene, for det er fire fjerdedel. Munkholmen har i akrist. Faen ta. Er du klar? Ja. Så følelsen av bare å synge sånn sånn at du, teksten blir ærlig. Altså du må være sant, det du sier. Ja, jeg prøver ja. Det. Sånn. Ja, ja, ja. I han kloa står noen faen helvete. Ja, nå ser jeg litt på veggbildene, som egentlig er veldig krya. Det var altså da bryllupsdagen, da vi gifta oss. Jeg kan få se alle bildene senere. Nå er jeg på vei bort til datamaskinen. Her har vi den. Det var et dårlig bilde. Nei, da tar jeg hele bildet av meg da. Jeg var inne og sjekket status på brevet til RBK i kveld. Og som dere ser under, ble brevet hentet ut i går. Dette blir spennende. Vi avventer neste trekk.
Snakkes med vennlig hilsen, Roar. Fy flaten. Da sitter han på dokumentet fra de to hederskarene her. Ja, da blir det spennende å se hva som skjer nå. Jeg håper ikke det blir trist. Uff. Nei, må være bli. Ja, vi må være bli. Her er det Erling Næss som går i angrep for Rosenborg. Og se hvor elegant han stikker fram til Magnar Florholmen, som igjen ikke gjør noen feil. Rosenborg ble jo seriemestra i 67, og sølv i 68, seriemestra igjen i 69, sølv i 70, og så det dobbelt i 71. Det var en ganske lang oppgangsperiode, og så starta det en nedgangsperiode. Fin fremspill, og øyasetting blir pent igjennom. Heller ikke denne gang skulle det lykkes for Rosenborg. Etter 14 serieomganger har laget fattige 5 poeng. Og her legger vi merke til at Odd Iversen får en gratis sjanse, og det er på grensa til offside, men håpløst til side for mål, og det hadde ikke Odd Iversen i en gammel god form gjort. Hvordan har Rosenborg kommet i den fortvilte situasjonen de er i nå? Jeg tror at Rosenborg har gjort samme tabbe som en del såkalte storlag har gjort tidligere. At de har hvilt på Løvberg og trodde at det skulle gå seg selv bare ved å gjøre de samme ting opp igjen som brakt dem suksess tidligere. Rosenborg rekka jo ned i 77. Så det var jo en forferdelig situasjon i klubben. Så det var på tide det ble gjort nå. Det er jo da siste året til Erling Næss, og det er kanskje det viktigste året. Definitivt det viktigste året, kanskje gjelder Rosenborgs historie. Kan de ikke komme seg opp da, så kunne de ha blitt nede der. Og så hadde vi litt tur da. Ikke sant at vi klarte å røkke opp i løpet av et år. Og alt det som vi sitter i nå, og alt det som skjer rundt oss, grunnstenen til det ble lagt da. Egentlig så var Rosenborg bare et navn i høsten 77. Jeg ga meg den høsten da, når vi rykket ned, og det var fryktelig vondt å si fra om. Forlate et synkende skip, det var, og jeg hadde jo vært kapten også. Så det likte jeg fryktelig dårlig, altså, men jeg hadde ikke helse til å springe. Jeg kunne ikke, så da hadde jeg offisielt sluttet, og så fikk jeg en henvendelse fra ledelsen. Jeg hadde jo landslaget da, frem til den perioden, og men så datt jo Rosenborg ned da, i 77. Og da liksom var det en samling rundt, skal vi si, kjerneverdiene i Rosenborg. Når vi hadde rykket ned, så kommer Nils inn i garderoben, så sier han det, så havner han døra. Alle som sitter her skal være med å spille oss opp. Og da sa han, da begynte jo Erling å være gammel, og han var jo litt skadet i en fot, sant? Men ok, han bet sammen og var med en sesong til. Når ledelsen i den klubben du har så sterk tilknytning til fra du er liten guttunge, ber deg om hjelp. Herre må du være med på, ellers så klarer vi ikke. Hvis du ikke klarer ikke uten meg, det er klart jeg må være med da. Altså, 78-laget, da var Ola By Riise 18 år, Knut Torbjørn Eggen var 18 år, Øyvind Husby var 18 år. Det var liksom de tre juvelene i Rosenborg. Men de var jo ung, de var jo pur ung. Men de hadde Øystein Vormdal, så hadde de Harald Sunde, og så var det Erling Næss, da, som holdt liksom orden på de unge guttene der. Da. Så han hadde nok en veldig, veldig viktig rolle å spille i det året der. Hadde jo rutinen og visste hva det her handlet om når det begynte å dra seg til, så det tror jeg var helt avgjørende det. Altså i garderoben så var det han som bestemte, og Nils var jo den som låst døra og snakket, men Erling var også en sånn kapteinstype, sånn som alle sammen måtte høre etter, og en sånn dedikert type. Jeg synes han var stor i kjeften, men jeg hadde jo bare høre etter, var ikke noe annet, og skulle vi rykke opp så måtte vi trøte. Når vi da møtte andre divisjonen, vi møtte Kongsvinger på Kongsvinger, sant? Altså, da var det... Du kan like så godt ha kjørt en horv på banen, for han horva banen, sant? Han gikk foran som et godt eksempel og sto på, så faen! Og vi andre, hva skal vi gjøre da? Kan ikke stå og se på, vi må jo bidra.
Akillesen, den grodde jo sånn noenlunde, og det gjorde jo leddbåndet på utsida, men tærne, de sto jo i været, for de var feil gipsa. Og så var det de bitene som var slått sund da med inni anken. Og det var det som var det verste, for det var at midt under en spurt etter en ball, så kunne jo jeg kjenne at det var en kniv som stakk inn her. Da sprang jeg bare bort til reservebenken, og så sparket i veggen. For da flytta jo den bitene som lå der da, på seg, sånn at det ble ikke den friksjonen, og anken funket igjen da. Han hadde et helvete stå på, sant? Han stod på som faen, sant? Ja, hele tiden. Han spilte om han hadde vondt. Nei, det brydde seg ikke om han spilte han. Og i verste fall så tok han den kortisonen da. Kortison er en forfeilig, det er jo på en måte en bedøvelsesmiddel, sant? Som de setter jo på hester og kyr, sant? Så du kan si at hester og kyr og fotballspillere, sant? Det er jo samme ord, sorten. Og jeg sier, når jeg ikke, hvis jeg ikke kunne spille, og jeg måtte spille, så må du ta kortison da. Hvis vi ser på hva jeg måtte innta og ble knallet inni med sprøyta opp gjennom de årene, så har jeg ikke gått gjennom noen dopingtest, nei. Det er jo bare sånn at sånn var tida. Så jeg klandrer hverken leger eller fysioterapeuter, for de ikke stoppet meg som spiller. For vi visste ikke bedre noen av oss. Erling var med og spilte en avgjørende rolle for opprykken til første divisjon. Så det var helt avgjørende. Ellers kunne vi ha endt som et premieskap i en annen klubbs klubbhus. Jøss, ja, nå ser jeg på telefonen min at jeg har fått noen sms'er og jeg er på hytta. Da tar jeg og går ut og leser det for lillebror. Han er utenfor her. Hei, lillebror. Lillebror, kose deg. Pappa har fått noen sms'er som jeg vil lese for deg. Men du, kanskje jeg skal være likadan som deg. Kanskje jeg skal ha på meg skinnkappa til mamma. Det er ikke. Ja, jeg blir akkurat likadan. Var det rart? Var det rart? Ja, vi er første kamera. Ja, ja. Nei, må du høre på meg. Ja, jeg har ingen andre å lese det for. Jeg er så glad for å få meldinger. Og jeg er så kjedelig. Heisan, har prøvd flere ganger, både på telefon og voicemail og sms. Senest i dag, ingen respons fra Koteng. Hei Erling og Atle, i dag har jeg skrevet e-mail til Koteng som siste forsøk. Klarer ikke helt å akseptere, jeg kom nærmere og hør, at han ikke har folkeskikk nok til å svare. Vi får se om vi får noen respons i løpet av et par dager. Du må komme hit da. Kom hit da. Ja, kom hit. Mener vi begynner å sende et nytt rekommandert brev. Nå til daglig leder, siden styreleder ikke svarer. Og enda en fra Roar. Snakket med Atle, vi sender et nytt brev til helgen. Det er gutter. Får noen kamerater, lillebror. De er like gode kamerater som deg, dem. Du. De er like gode kamerater som deg. Orker ikke du å høre? Da skal jeg ringe til min meget dyktige advokat. Så du tror at de nå ikke svarer på grunn av at det skal gå også ett år etter forliksmøtet? Her må jeg formidle til en Roar og Atle.
både oppløftende og ikke så bra da, men at det er taktisk av Rosenborg og så trenere saken. Vi kunne jo bare satt oss ned, så kunne vi ha ordnet noe fin ordning. Ok. Erling Næss, blandet drops, inklusive Rosenborg-laget mitt, må ta med det, for det skal vist legges ut på bensinstasjoner og butikker og sånn. Og da kan det være noen som, oi, er den der, ja? Det var et smartness-trekk, da. Sånn. Jeg vet ikke om den virker, jeg har ikke brukt den her, den er etter ungene her. Og det er såpass, ja. Da er jeg spent. Ja, det tror jeg at du er. Skal vi se. Der, og så. Som alltid går på alle trønderans RBK. Rosenborg er laget mitt, et eventyr i svart og i hvitt. Rosenborg er laget mitt, et eventyr i svart og i hvitt. Jeg kan leve. Hei, Roar. Står det Roar Østbø, da? Er det derfor han ikke tar den? Nei. Jeg skulle jo få tilbakemelding da, om han får inn kvoteng da. Men han tar ikke telefonen min, sånn. Og han tar sikkert 100 telefoner om dagen. De har prøvd i en måned. Jeg har lyst til å gå gjennom et par-tre ting med dere, kanskje enda flere hvis vi rekker, men Otto først, hva er Champions League egentlig? Nei, det er jo det nærmeste du kommer en sånn europeisk superliga da. Champions League. Jaha, Champions League. Ja, etter det. Et uttrykk heter det er aldri så godt at det ikke er gærlig for noe, skal jeg si. Det er ikke det det heter, men jeg har lyst til å forandre det til det. Det er aldri så godt at det ikke er gærlig for noe. Kan vi miste noe på veien her, Rune, når det blir så stort og så profesjonelt lagt opp? Ja, en fare for det kan jo selvfølgelig være, men jeg tror vi veldig flinke her til å holde fotene på bakken. Og fordi om det veldig stort det vi med på nå, det skal vi være klare over. Kan vi miste noe på veien hvis vi blir så gode at vi skal bare spille mot store, fine lag? Nei, jeg tror ikke på det. Og det er også viktig for oss at vi har, det har vi jo nedfelt som en av de tre, skal vi si, grunnpilarene i filosofien vår. Står det. Skal være folkelig også. Nei, styrken til Erling Næss er jo det at han hadde spilt, og at han kjente til Rosenborg sine røtter, og at han vet hva det handler om. Og så var det også det at han ikke var, han var ikke der for å fremheve seg selv på noen måte. Dette ser jo helt fantastisk ut. Ja, det ser bra ut nå. Hvordan det? Ja, når skudde du på han? Ja, 11. februar. 11. februar? Hvis det har vært den 12. så har det ikke skjedd så bra ut. Jo, det har vært bra også. Erling var en veldig god formidler, og var jo selv med på å forme veldig mange av de kjerneverdiene, og da de, skal vi si, postulata. Ja, Harry, du er materialforvalter i Rosenborg. Riktig. Du har vunnet, du også. Du har vunnet, ja. Ja. Kuppmester. Roar, du er en kjempefyr. Det får noen andre bedømme, da. Ja, det er jeg nå. Ja. Ja, du er det, og det hører jeg i klubbhuset og i omheng. Du laver program for Rosenborg som er helt enestående. Det er jo menneskene i systemet som er viktigst. Humankapitalen er jo det altså, som ikke har med peng, men det skapes jo verdier. Altså humankapitalen, det er altså det er alle de gode fotene som finnes i de menneskene som samler seg om et felles mål. Du, jeg vet du har tatt et kjempefint initiativ her. Du har vært opptatt av internett, og så har du sett at din klubb
ikke er der. Ja. Men nå er han der. Ja, det stemmer det. Her klikker jeg på Nils Arne Eggen. Får du på han? Det er en, ja. Nei, men gamle Ivers, det kan ikke være rett. 75 kilo? Jeg har vært der i 25 år nå, så jeg holder meg i bra trening. Ja, det er vel det som gjør det. Jeg et ut noe, gutt. Jo, jeg et som en hest. Altså, det jeg husker best var jo det her at den plukket fram noen eldre veteraner som kom gående som en stokk. Rolf Moe heter du, men du er jo veldig kjent som Rolle 1. Ja, det er jo det det går på, da. Du var vel Rosenborgs, kanskje Torbjørn Svensen, du, i de gamle, var du en liten stor råttas da? Jo, riktig, riktig. Jeg har jo en personlig rekord, og jeg tror jeg er klubbrekord, med 4 strassparker gjennom samme kamp. I samme kamp? I samme kamp, samme kamp. Gammel kamp. Ja, i natt oppgår, selv takk. Hentet inn veteraner, ikke sant, og fikk da konkretisert historien i Rosenborg. Kjempebra. Så at, men det er altså sånn vi er oppdratt av våre, både Erling og meg selv og alle andre som har, skal vi si, det er mange som har brukt livet sitt til å skape det Rosenborg som fortsatt eksisterer så positivt i dag. Hvordan synes du det går med kanalen, og hva tror du om fremtiden til kanalen når det blir sånn som det er, når det liksom rettighetene er sått til NRK og TV 2, og da må jo slutte, da? Vet du at det var det jeg skulle spørre deg om? Jeg regner med det, for jeg tenker litt i forkant, så da har jeg svaret klart når du spør meg. Ja, jeg tenkte jeg skulle spørre deg, hva var det siste du tenkte på for det sånne går? Jeg kan ikke komme med hvorfor at det ble slutt. Om det kan være, du vet, skal vi si, TV-rettigheter og peng. Spesielt det siste hadde jo på en måte nesten ødelagt fotballen. Ja, for eksempel den TV-avtalen hvor du uttaler det at vi får forhandle om det nå i ukene som kommer og månedene som kommer, og så er det 135 000 millioner som skal fordeles. Jeg kan jo love Trondheims befolkning at vi i hvert fall skal la jordnært lokal-TV på Rosenborg. Det må gå inn i avtalen. Hvordan det blir, det er ute i det blå, faktisk. Ja, det. På vegne av TV Trøndelag og meg selv vil jeg ønske alle fortsatt god jul og et riktig godt nytt år. Og jeg vil samtidig takke for følge gjennom 10 år. Han forsvant, og jeg spurte etter når jeg gjorde jo det, og savnet han. Han forsvant, ja, når kanalen forsvant, så forsvant han Erling også, på en måte. Jeg har faktisk ikke snakket med Erling på lang, lang tid. Ja, i dag da er det D-dag i ordets egentlige forstand. Den dagen da jeg må ta avgjørelse om jeg faktisk må stevne min kjære klubb. Det kommer an på om Roar eller og Atle melder tilbake i telefonen litt senere i dag. De har jo prøvd å få kontakt med styrelederen i RBK, Koteng, gjennom 2 rekommanderte brev. De er ikke interessert til å snakke med ham, de er ikke interessert til å svare på brevene. Der er du ved kjernen. Ja, og ja. De er ikke interessert til å ha noe med her å gjøre i det hele tatt. De setter juristene sine på det, og de har da et regelverk forholdt seg til, eller lover regler juridiske retningslinjer. Ja, ja. Og sånn handler det dem. Ja. Ja, men de sånn tilsvalgte i Rosenborg har Rosenborgs verdigrunnlag å forholde seg til. Og det gjør de ikke, ja. Nei, men det kan du ikke dra folk til for retten for. Nei, men da bør de ikke ta på seg sånne jobber når de ikke ser at de ikke klarer å følge boka til Rosenborg. Det er jo derfor Rosenborg mister sin identitet. Det er jo derfor Rosenborg blir hatet rundt omkring nå. Det passer for at du ikke blir bare fremstilt som veldig sånn bitter og sint og skal ta dem, liksom. Du må prøve å være veldig saklig her nå. Ja. Men du må kjenne på magefølelsen din, hva du vil gå for. Ja. Nei, men det er noe litt opp og ned. Jeg tenker bare at du må være klar over at utfallet kan være gitt, men du får noe kanskje belyst og få satt blast rundt det. Det får du jo, hvis det er det du vil. Og det er kanskje det du vil, da. At det er urettferdig, det er det jo. Og det kommer det til å bli. Det tror jeg ikke du får gjort noe med. Hva
Drammen har vi og Kristiansten festning, og domkirka din er så gammel og fin. Men alle de tingene, de blir fort til minna, de har ikke noe liv, sånn som ballklubben min. Noen unger kommer gåan, dagen over, har vært bort på banen og delt opp i lag. Ned i dina skatt, sær for natta, visker deg pappa, var Rosenborg i dag. Dagen som alltid går på, alle trønderans RBK. Så alle sammen da! Rosenborg er laget mitt, en evig i svart og i hvitt. Rosenborg er laget mitt, en eventyr, det er svart og evig. Jeg kjenner en gutt, og jeg vet om en jente. De kan ikke sparke ball, de får kroppen si nei. Men trollunga er de, av det fineste slaget. Det er sånne som dokker, som viser oss vei. Noe som alltid går på, hele Norges RBK. Rosenborg er laget mitt, en eventyr i svart og i hvitt. Rosenborg er laget mitt, en eventyr i svart og i hvitt. Rosenborg er laget mitt, en eventyr i svart og i hvitt. Rosenborg er laget mitt, en eventyr. Ja, her er en stor ære, altså. Fader Ulland, det er jo ikke skulle bruke sånne uttrykk, men for en følelse jeg holder nå. Veldig bra. Ja, takk skal du ha, Lennart. Ja! Nei, Lennart! Må... Så vil vi gi deg denne blomsteren. Du kjenner bak Lennart. Nei. Jeg håper de aldri visste, Lennart. Neida. Tusen takk. Vær så god. Det var bra at du kom, da. Ja, veldig bra for meg. Ja, da senker natta seg, både bokstavlig talt og... ja, i overført betydning. Nå går tida fort. Jeg har lov til å ringe min advokat senest klokka 10 i morgen, fredag. Og da går det mot at vi sender en stemning til ledelsen i Rosenborg. Og ikke til Rosenborg egentlig. Dessverre. Ganske godt hva Ibsen gjorde. Jeg vet ganske godt om Ole Bull. Jeg vet ganske godt hvor Nansen for. Men
Jeg vet ikke helt om Gud er bare tull. Det som skjer, bare skjer. Trenger vi å vite noe mer? Blir det bedre om du ber? Tror du det? Det som skjer, bare skjer. Trenger vi å vite noe mer? Blir det bedre om du ber? Tror du det? Er så godt at fuglene flyg mellom himmel og jord. Er så godt at trær og blomster gror. Er så godt at ungen min er ikke unga mer. Men jeg kan ikke se hvordan allting skjer. Jeg tror på selve livet, alt som lever her. Jeg tror på det som øynene ikke kan se. Jeg tror det finnes en skaper som bestemmer her. Men jeg vet det helt umulig å forstå. Nå har jeg tatt meg en tur til en av yndlingsplassene mine, Estenstadmarka, rett overfor der jeg bor, Trondheim, Tyholt. Jeg har blitt fraktet opp hit, og her har jeg en benk, en yndlingsplass. Så jeg skal polere tankene litt, tenkte jeg. Jeg klargjør litt. Her er det fint å sitte. Jeg har i hvert fall lavet 10 sanger på den benken her. Ja, skog og mark. Og ikke et menneske. Her må ikke de vise på japansk og tysk TV, altså, for da blir det fullt opp her. Det er ikke noe særlig. Hei, Atle og Erling. Nå må jeg svelge. Har hatt SMS-kontakt med Koteng. Han lover møte tidlig neste uke. Ja, her er jo helt enestående. Når de først er prøvd i 2 år og fått samtale, ja, jeg har prøvd i 6 år, ja, men med han i 2 år, ikke vært mulig. Han har fått kontakt og lovt møte neste uke. Men Roar er også skeptisk. Han sier, hold den varm, advokaten, så jeg kan få i vei en stemning før stengetid på onsdag. Men her er jo gode nyheter. Bare det å snakke sammen er jo fryktelig viktig, da. Det er jo en forutsetning. Selv dyrene klarer å fatte det. Hei! Hei! Ja, der svarte en Koteng. Ekko. Au! Mine 2 støttespillere har møte med styrelederen i Rosenborg, Koteng. Klokken 8, og nå er den 8:10. Så det blir et avgjørende øyeblikk her nå, om noen får straks av, tenker jeg. Vi er enige om hvordan vi angriper møtet. Det gjør de nå, altså. Uansett må jo Koteng være villig til å bevege seg enten allerede ved møtets start eller underveis i møtet. Nå er jeg underveis. Det er jo en time nå, da. Det er noe rart at de ikke gir tegn. De vet jo at jeg sitter.
Der kom det melding. Hei Erling, kan du ringe meg når du får tid? Jeg får tid med en gang, jeg. Tørs jeg da? Hei Atle. Ja, uffa meg er det. Jeg er skjelven nå. Ja. Jaha. Han har gått opp tre ting som han mener var omdokumentet, at ikke du skulle ha med. Det var jo at Krosenborg på den tiden det var et idrettslag i 60-årene, og det ene. Og det var jo det at, og det bruker på grunn av hvert, da. Det har vært brukt før, liksom at du spilte fotball etterpå i Oldborg. Ja. Og så liksom, og så det tredje var liksom at det er foreldre. Ja. Det var den jeg startet på. Mhm. Han sa det, og sånn frist ut, men samtidig sa det at han syntes det var veldig sånn en kinkig sak, da. Det sa han faktisk to ganger. Okay. Han likte dårlig saken der, da. Oi. Han likte jo dårlig at, liksom at vi, jeg og så han hadde noe, hadde engasjert på de sider, da. Og så begynte vi å argumentere på vår måte, da. Ja, han... Både med det at vi mener at Rosenborg var det han tilsier at det bør ta vare på en trofast sliter, da. Og liksom at du har bidratt med mye inn til både som spiller og som i Rosenborg-kanalen. Så han var liksom, så vi følte at vi begynte å få en litt på frihet her, da. Det gjorde vi, det føler jeg virkelig. Han forandret, og han hørte veldig på oss etter hvert, altså. Ja. Så han faktisk snakket med noen flere også, blant annet noen av de gamle gutta, som jeg sa. Ja. Han tør ikke komme tilbake noe, altså. Det tror jeg ikke, det tror jeg ikke, altså. Tusen takk. Nå må jeg ringe advokaten så fort jeg kan her, før jeg er for sent. Skulle komme tilbake til de to kanonfyrene mine i første uke eller andre uke av januar. Og da forteller jo han ene til meg nå at kanskje var det ikke lurt å sende en stemning, i hvert fall før det. Nei, vet du hva? Det tenker jeg også. Flott. Da kan du egentlig bare slå av taksometeret, du. Ja, nå står vi nede på Bring, da, på Piren. Skal vi si gullgruven? Nei, det blir feil. Gullplaten. I hvert fall gullgutten står der. Der går førsten ombord. Og da kommer en Svein bort til meg, så det blir et bilde av meg, og så kan jeg lure meg bort og hente igjen. Står det ikke her? Nei, det var det jeg sa i sted, Svein. At den er smurt så godt at den står hit. Takk. Nå er det skjedd. Ja, det blir sånn, da. Hvis det er selfie. Sant? Jeg kan gjøre det selv. Nei, jeg får ikke ta det opp av isen, vet du. Sånn, vet du. Den her, da, hva er det for noe? Nei, den er på den, jo. Nå går kamera. Det var da litt av et bilde, da. Nå gir han ut CD med Trondheims-patriotiske sanger. Der var det, Max! Ja! Nå går jeg rundt og lurer på gaven fra deg. Nå går jeg rundt og lurer på gaven fra deg. Det er julaften. Mamma, har tatt på Nå er det julekveld, og vi har fått gaver. Og jeg har fått meg en nytt anlegg. Og så kunne jeg sette en ny CD. Og lillebror ligger der og venter. Han er så snill. Nå kommer mamma sin. Jo, du må sitte med mamma nå. Skal du sitte med mamma som har laget sangen? Jeg spurte om du kanskje ville danse. Du svarte med to skjønne smiler hun. Jeg følte at du gjerne ville kline. Men jeg frykta at du gjorde det på trum. Da greip du tak i meg, så jeg kom inn til deg. Og vi ble begge varm. Jeg kjente bruse fra du varm.
Det er en erotisk sang, det. Tida går, og kanskje blir vi gamle. Men helsa mi blir sikkert så som så. Jeg blir antagelig sittende for det meste, uten særlig sjanse til å gå. Men da triller du med meg, jeg gløtter opp på deg. Så blir vi begge varm når du legger hendene på min barm. En vakker dag så skal vi begge vandre. Jeg elst så jeg bør færre først. At du og alle andre en dag kommer etter, det er dødens eneste trøst. Da ligger du att med meg, og jeg ligger att med deg. Da er vi begge kalt om tro om sjæla vår. Hei Atle og Erling. Da gikk uken uten at jeg i hvert fall har fått noe tilbakemelding fra RBK. Regner med at dere heller ikke har hørt noe. Her fikk jeg på bursdagen min i går, men jeg har ikke lest det. Jeg er i USA og til lørdag, men forstår jeg, foreslår at jeg purrer tirsdag, hvis vi ikke hører noe på mandag. Enig. Så gratulerer med dagen, kjære nabo. Super artikkel om Odd Iversen. Ha en hyggelig aften. Så fra min kjære sønn, Mikkel. Gratulerer med dagen, pappa. Du er den beste pappaen. Kos dere på hytta, Mikkel. Hei Erling, ja verden er full av faenskap. Men også det motsatte, heldigvis. Har hørt på CD-en din og skal spille den mer i NRK. Ha en trivelig helg og en god bursdag. Jeg begynner jo å bli en gammel mann, jeg er 68, og jeg er belastet med en liten sånn genfeil, motorfjusk. Når ingen i familien min har blitt mer enn 70, så må jeg jo begynne å vurdere hvor mange år har jeg igjen, rett og slett. Nei, du har jo en kjære RBK-logoen da, hvor det står 1917. Og det var jo 19. mai, så hvor gutta, 4-5 gutta satt seg på et loft nede på Rosenborg og stiftet klubben. Da het den Odd. Og samme farvann som Odd da, vet du. Odd Skien. Men så ble det Rosenborg da, stedfestet til det, den plassen hvor Rosenborg holdt det. Og ja, det er jo 100 år da, i 2017. Og det har jeg jo gledet meg til. Det er jo mange som gjør det. 100 år å få være med på det. Og uansett om jeg blir invitert til noen 100-årsjubileum, så skal jeg lave en egen Rosenborg-sang til 100-årsjubileum. Den har jeg allerede begynt på. Jeg har melodien nesten klar. For du ga meg den største gaven som noen kan gi. Du ga meg en opplevelse. Det er noe sånn fint ord der. Du ga meg altså. Og du ga meg den største gaven som noen kan gi. Du ga meg de ti sammen med. Og du ga meg den største gaven som noen kan gi. Du ga meg et lykkelig liv. Og hvis ikke dere fenger på et 100-årsjubileum, så vet ikke jeg. Vi får se.
Nå har jeg nettopp lest gjennom en del sms'er fra Roar. Han har purret på Koteng i over en måned nå. Koteng lovte både Roar og Atle i møte at han skulle komme tilbake i uke 1 eller 2 i 2015. Da. Og nå er vi langt ut i uke 7-8. Så det er jo trist når folk er blitt så arrogant at de ikke engang følger opp det de selv foreslår. Han svarer ikke, altså. Ikke dem heller. Tar ikke mail tilbake. Ikke telefoner. Helt død. Fordi at de sier at det gjelder min sak, da. Og han er leder av en klubb som jeg har tjent i 40 år. Nei, det er svagt. Det må jo gå an og diskutere og komme til en avtale på en måte, eller ikke vel? Ikke bare feide unna. Det synes jeg er det verste. At det blir hunsa med av dem du har egentlig da trodde at du har gjort en god jobb for i mange år. Men det er jo nye folk som ikke vet, for hverken du eller jeg har vært med på i Rosenborg. Hvis du sier noe så har jeg gjort noe, så blir det respektert likevel. Ikke engang fra æresmedlem mister Rosenborg, altså. Neida, det er jo kjære. Samme hvem det er av de eldre som sier noe det blir gjort noe. Nei, det er en ny moderne tid nå, vet du. Det er et godt ordtak som heter «Jeg håper det beste, men frykter det verste». Og det verste er jo rett og slett at de må ta av foten. Håpet er jo at prøvekaninene som har fått operert inn full protese i anken, altså skiftet ut alt, at det har gått bra, og at de kan anbefale meg å gjøre det. To kirurger, to sykepleierskar, tok tak i alt og ga meg et visst håp i tillegg. Det er ny teknikk, og prøvekaninene har lyktes, så de vil at jeg skal opereres, altså. Så foten blir hengende på den, sier de. Hvis ikke alt skjer seg, da, så får jeg i hvert fall beholde foten nå. Og de klarer kanskje å få en bein også. Så det... Nei, det var veldig positivt. Ja, da kan jeg gå tur med hunden min i skogen, altså. Uten å plages og uten krykka. Ja, vi vet ikke før vi har åpnet, da. Vi må åpne og se. Så jeg er jo kjempeglad, Olivia. Jeg er så glad, for det går kanskje an. Men så er jeg lei meg, for det kanskje ikke går an rent praktisk, da. Hvem vil være med å skåle med farfar? Gratulerer med gode nyheter. Skål! Skål! Snøen hadde smeltet. Se nå, det er vindvei sånn, vet du. Så hadde snøen smeltet, så hadde den lagt seg midt på vindvei. Og det hadde blitt to figurer. En på hver side, og dem har jeg fotografert av med øynene mine. Jeg gjorde sånn. Og da har jeg mine her. Etterpå skal jeg tegne det, okay. De to figurerne. Nå må jeg ha på meg andre briller, jeg tror. Står det for noe her da? Hei, da kom det svar fra Koteng etter at jeg purret han igjen på tirsdag. De har spandert hele to setninger på dette. Helt useriøst. Her er det fra Koteng. Her har vi en linje, ja. Ja, det er en vanskelig sak. Det er mange andre saker som ligger i samme løypa, ja. Vi har gjort en vurdering og kommer ned på samme konklusjon som før. Nei.
Jeg får snakke med mine allierte både her og der, og vurdere hva jeg skal gjøre. For de vet ikke akkurat nå. Nei, det her ble vondt. Enda vondere blir det når jeg må ha med meg her til Oslo nå for å endelig få operert foten og se hvor alvorlig den operasjonen blir. Kan bli bra, kan bli fryktelig alvorlig. Hvis det går så galt at de må ta av foten min, så skal jeg legge den i postkassen hans. Uff. Kjem gutta og pia til Lerkendal for å sjå Rosenborg vinn. Fra sør og fra nord kjem liten og stor, så jubler dem sammen for trollungan sin. Jeg kjenner en gutt, og jeg vet om ei jente. De kan ikke spark ball dem, for kroppen sier nei. Men trollunga er dem av det fineste slaget. Det er sånne som dem som viser oss vei. Laget som alltid går på, hele Norges RBK. Rosenborg er laget mitt. Et eventyr i svart og i hvitt. Og det jeg er spent på nå, er om jeg har kontakt med Erling Næss. Ja da, jeg har akkurat satt meg ned. Nei, har du akkurat satt deg ned, vet du? Akkurat. I et helt annet studio enn der jeg står selv, vet du, så han kan jo aldri være sikker. 68 år, Erling Næss, og like bli. Ja, nesten i hvert fall. Nesten. Jeg har noen skjær i sjøen, men jeg kan jo ikke på en dagen her i hvert fall være noe annet enn som i sol. I kveld er det release party på Antikvariatet. Ja, jeg har aldri vært på noen release party før, jeg er hverken på den ene eller andre måten, så dere blir spennende. Altså det, jeg sier det her nå oppe i hodet mitt, at det er jo en fantastisk følelse. Det er jo som å, første skoledag og cupfinale på samme tid. Men hva er verst? Er det nervene før en cupfinale på Ullevål, eller er det nervene før kveldens release? Nei, den følelsen her som jeg har nå, den kan du ikke kjøpe deg, vet du. Du må gjøre noe for å komme dit, og det er altså at jeg har skrevet noen trudelutter opp gjennom livet. Og det kan ikke jeg så godt som jeg kunne når jeg gikk ut på Ullevål. Da var jeg trygg. Ja, det var det jeg var litt i tvil om når, at jeg måtte sånn at nå hører jeg ekkoet, og nå hører jeg ikke ekkoet. Jeg trenger ikke å høre ekkoet. Nei, det styrer jeg jo. Ja. Det viktigste er at du bare hører deg selv i forhold til at du hører Svein og at du hører deg selv. Liksom, nei, det er greit sånn. Bare ikke i sangform, ja. Har dessverre gitt noe særlig til backstage? Nei, det trenger ikke jeg. Ja, men det er fint her. Skal jeg være den stolen her? Ja, takk. Tenkt mye på foten og Rosenborg i dag. Jeg tror kanskje at det er min her forventet at den kommer, Rosenborg-sangen min. Og spør dem, eller blir det noe om det, så synger jeg jo den. Men nei, jeg har ikke følt for å stå og si at Rosenborg er laget mitt akkurat nå, når jeg skal til Oslo og kanskje få klippet av en fot. Altså. Selv om det selvsagt er det. Så venter med den. Hjertelig velkommen til vår hedersmann i dag, Erling Næss. Hei! Er du klar? Nei, jeg tenkte jeg skulle si noe først da også. Er det nøye på noe? Jøsse noen... Herre ble rart, ja. De er mange.
Jeg tenkte liksom jeg skulle komme ut som Mick Jagger og så ta har de det bra, ikke sant, sånn de sier. Jeg tror ikke. Så jeg vil heller spørre, er dere glad? Ja, det ser jeg veldig glad ut. Fenomenal, vet du. Jeg har sett på skøyteløp siden Hjallis gikk. Jeg har sett på hopp med Birger Ruud. Jeg har sett på langrenn siden Brenden gikk. Men jeg vet ikke helt om jeg har sett en Gud. Jeg vet ganske godt hva Nipsen gjorde. Erling er borte fra skolen første time i dag på grunn av at han skulle treffe meg, Alf Prøysen. Det er sant, da. Du måste jo ha et fint navn, du som er så fin sjølve. Frank Marie. Bli med meg nå, så skal jeg vise deg den fineste byen i verden. Her fra festningen er det lettest å se at den er mange ganger så fin som Bergen. Jeg er så kry av deg, Trondhjem, så kry av deg, Trondhjem, så glad i deg, Trondhjem, Trondhjem. Takk for oss. Tusen, tusen takk. Ja, ja. Tusen takk. Tekstene er enormt artig. Det er historien. Bra gjennomført. Ja. Det var kjempebra. Delvis. Jo, jo, jo. Dette var alle tider. Synes du? Ja, ja. Så hyggelig. Det skal være fornøyd med. Så artig. Ja, det er det da. Det var helt utrolig. Ja, kjempebra. Flink det var. Alle skryter så fælt. Ja, nei, det var veldig artig at de gjør det. Ja, det var bra det. Jeg skal ha to sånne CD-er. Er det sant? Ja. Aldri sånn to før. Aldri? Nei. Tusen takk, så flott. Skal jeg bare Erling eller Erling Næss? Erling. Det er to stykker, da skriver jeg inn dem av. Ok. Hun var bare så fantastisk. Ja, hun var så magisk. Det er så gøy at du har gjort det der. Men det er fordi at du skriver om oss og nærmiljø. Du skriver om Trondheim. Du en fantastisk forteller. Formidler. Det må du bare, ja, ikke minst formidler, og det må du fortsette. Det var som å score tre mål i cupfinalen. Å rykke opp til tredje klasse, første skoledag. Nei, responsen etterpå har vært... Jeg har aldri mottatt sånne komplimenter i mitt liv. Dette var en seier, synes jeg. Tusen takk for en fantastisk, vakker konsert. Her på Antikvariatet. Måten du åpner deg på opp og deler fra ditt innerste inne, er bemerkelsesverdig. Tusen takk for at du er du. Fortsett å skinne. Verden trenger det. Jare. Nei, Tore. Tore. Du, jeg sitter og spiser middag. Jeg ringte meg akkurat nå. Det er Lignes som ringer. Ja. Ja, det kan jeg jo svare litt grann usikker. Du skjønner, jeg skal operere en fot, skjønner du. Men ellers så kan vi bare holde kontakten, ikke sant? Ja. Jeg vrei meg unna, Helene, med norske talenter. Du vet akkurat. Ja, de er ivrige på meg nå. Du må bare si nei. Ja, men jeg ber å... Nei. Ja, men det er jo faktisk riktig det jeg sa. Ja. Det kan jo hende at jeg ikke kan være med. Og da kan jeg jo bare... Om du kan, så skal du ikke være med heller.
Det var ikke jeg som ringte han. Nei, men nei. Da kan du bare si at det ikke er interessant eller aktuelt for deg. Takk for at du spør, men det blir ikke aktuelt. Var god fisk. Norske taler, det dummeste jeg har. Noen gang. Det nesten dummeste. Når jeg tenker på det som er viktig nå, det er jo bare helsa og familien. Så har jeg lyst til å bruke et kraftuttrykk på trøndersk, så jeg driter i Koteng og hele gjengen. Hei. Hei. Skal du trille meg? Ja, hvis du Erling. Ja, jeg Erling. Jeg tenkte på det i natt. Det er utrolig smale senger, men det er jo en grunn for det. Smale senger, det er jo det. Den er så bryst som den kan være. Og det er jo her jeg egentlig vil holde på med å bruke tiden min på. Bli frisk, så frisk som mulig. Og holde med musikken nå. Beste tid.
den største gaven som noen kan få. Du ga oss ei lykkelig tid. Ja, du gir oss den største gaven som noen kan få. Du gir oss et lykkelig liv. Rosenborg, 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 Rosen, Rosen, Rosenborg, Rosen, Rosen, Rosenborg. RBK, RBK.